Ja, nå er vi live, tror jeg. Jeg heter Leif Ingvald og skal være med dere litt grann nå. Vi venter et par minutter før jeg begynner å stille eller snakke litt om gospel og kor. Her er det lyst og fint i dag, altså. Det er i Mysen. Det er ikke så mye sol, men det er lyst, og det er deilig. Vet ikke om dette her funker. Er det noen som hører meg og er på? Dere kan jo forberede dere på hvis dere har spørsmål angående gospel, kor. Så er det mulig å stille spørsmål etter hvert. Så venter et minutt til, tenker jeg. Så setter vi i gang. Ja da, det står her. Det er på med bra lys og bilde. Da er vi godt i gang. Venter 30 sekunder til, og så skal jeg snakke litt om gospelens betydning. For det preger oss nok mer enn det vi tror, altså. Ok, da er vi i gang. Jeg heter Leif Ingvald Skaug og er organist, fulltidsorganist i Eidsbergkirkene i Indre Østfold. Det ligger da øverst, no mest nord i Østfold, av gamle Østfold, da. Og jeg bor på Mysen. De fleste har ikke hørt om Mysen, men har hørt om Momarken. Travbane, eller Momarkeddet, da, som var en stor samling hver høst for veldig mange år siden. Og det var en sånn stor greie med tivoli og handelsmarked og alt sammen. Gift med Michelle. To barn, 16 og 18, de ligger og sover. Jeg har så vidt jeg kom meg opp, og da er det sånn at jeg har fått utfordringen, og takk for at du blir med på lunsj, og snakker litt om gospel og gospelens betydning. Gospel er jo blitt en sjanger, mens gospel er egentlig kun gudstjenestemusikk. Og helt ifra slavetiden så var jo det en musikk som oppsto for å overleve hverdagen sin. Det å komme seg gjennom hard jobbing og slavedrift, fant man ut at det å synge, det skapte håp om en bedre framtid. Håp om en himmel. Håp om at en dag så skal vi bli fri. Og det danner grunnlaget egentlig for all gospelmusikk. Du hører det i tekstene. Noen syns det blir veldig klisjé og veldig ensformig, men det er noe med de gode nyhetene og det som frigjør, som ligger i bånn av all gospelmusikk. Det fins ganske mange gospellåter også i moll, men man vil ofte høre at det er mye i dur. Og det skal være levende. Som jeg pleier å si når jeg har gospelkorøvelser, at gospel er å synge med hjertet hengende på utsiden av kroppen, rått og brutalt, men forfrisket. Og det handler om å leve med hele seg. Det å tørre å uttrykke seg være helt menneske, det er viktig i gospel. Og så er det noen som syns at gospel blir kjedelig å høre på og masete. Det håper jeg at i hvert fall de korene jeg har, så er det et mål at det skal være like gøy og fint å høre på som å synge den sjøl. Og så fins det masse variabler, og gospel er jo utgangspunktet for pop, for jazz, for rock. For egentlig all soul, R&B, alle nyere musikktyper stammer fra gospel og negro spirituals, da, som mange av oss kjenner det fra. Og jeg syns det er befriende å synge gospel. Jeg syns det er befriende å bruke musikken til å formidle gode nyheter. Det at man kan synge he takes the shackles off my feet so I can dance. Altså, han bryter lenkene på føttene mine, så jeg kan danse.
Det er jo fantastiske nyheter å synge om, egentlig. Og det er jo veldig ofte gospellåtene er veldig tydelige på bibeltekster. Og hvis man hører godt etter på veldig mange av poplåter og folk som er ute i, hva skal jeg si, de som er i dagens popsjanger, da, veldig mange av de har jo ofte vokst opp i kjerker. De har fått masse impulser, bibelsk tekster fra pastoren sin. Veldig mange i gospelverdenen er jo pastor, enten pastorunger eller pastorer selv også. Og I wanna be the only one to hold you. Det er BB og CC Winans som hadde store hits. Destiny Child, altså jentegruppa Beyoncé og sånn, de er jo oppvokst i kjerka hele gjengen. Og de har dratt med seg gospelkulturen inn i poppen. Michael Jackson, Andre Crouch skrev jo veldig mye arrangementer, altså han som skrev Jesus is the answer, soon and very soon, to God be the glory. Han har jo, var jo produsent for både Madonna og Michael Jackson, sånn at gospelen har masse innflytelse på veldig mye av musikken. Og så er det noe annet med gospelen. Det er at det er en fellesskapsbyggende greie, for det er veldig sjelden man synger gospel helt alene. Det er ofte i kor. Og kor er jo studert på at er veldig fellesskap. Man blir jo lykkeligere å synge i kor. Man blir friskere. Man får mer energi. Man blir kvitt en del plager ved å synge sammen med andre mennesker. Bare det å møtes er helsebringende. Og når man da får gospelen på toppen av dette her, så skjer det magiske ting. Nå skjønner jo du at jeg er veldig pro-kor og pro-gospel. Men vi ser det gang etter gang at mennesker som får lov til å synge sammen i kor, og for å synge gospel, det er noe befriende. Folk har blitt friske. Jeg har sett det i mine prosjekter at noen kommer og sier at jeg hadde så mye angst. Og så var jeg med på tre øvelser, og så plutselig så skjønte jeg at det var noe forskjell. Det var at angsten min var borte. Og det er jo fantastisk bonus, tenker jeg, å synge i kor, at man faktisk kan risikere å bli friskere. Og det er jo ikke derfor vi driver kor, for at man skal bli kvitt angsten, men det er jo en topp, det er en krans, altså toppen på kransekaka og ekstra bonus. Sånn at du får så mye ekstra, da. Både ved å drive med gospel, for at du synger Guds ordet, du synger tekster som er med og forvandler både de som hører på, men jeg opplever at gospel også snakker til meg hver eneste dag, for gospel er jo evangeliet. Og på en måte som gjør at jeg kan gå og nynne og synge og rope, og gospelen har jo også med seg fasetten at det er lov til å være litt sinna og litt leise og litt irritert på både han der oppe og på settingene rundt. Det var en sånn kjapp intro grunnleggende om gospel. Og så har jeg også blitt spurt om å si litt om hvordan drive kor. Hvordan drive kor under korona. For vi kan jo ikke samles. I kveld skal jeg ha øvelse nummer 4 med noe som jeg har startet, som heter Gospel Explosion. Vi har holdt på i 5 år med prosjektkor rundt om i Norge. Og i kveld har det meldt seg på 10.000 sangere fra 45 land. Jeg er litt spent på det, for det er første øvelse vi skal gjøre på engelsk. De første 3 gjorde vi på norsk. Og dere må hjertelig være med, altså. Det er bare å gå inn på Gospel Explosion her på Facebook, og så kan dere henge dere på fra 6:30 i kveld. 1,5 times øvelse, ta med vannflaske. Det handler om nærhet, eller mangel på nærhet og fellesskap. At jeg tror det går an av gospelkorøvelser eller andre korøvelser på nett. Man trenger å være by på seg selv. Være helt inn i kamera. Fordi at folk vil ha kontakt. Det å stå og se ned en note, eller sitte og spille på piano bare, uten å ha kontakt med de man
synger med, da blir det vanskelig. Men det går an. Jeg har fått masse tilbakemeldinger på at overraskende nok så fungerer det å ha korøvelse på nett, selv om man ikke hører de andre, selv om man ikke er på samme sted, og vi får tilbakemelding på at folk glemmer at de i stua si, for de tror de faktisk, og de er jo på korøvelse, men de opplever at de står sammen med masse andre og synger, selv om de ikke hører de andre. Så det finnes muligheter, når vi nå fikk vite i går, at vi ikke får lov til å samles i store folkegrupper, i hvert fall før 15. juni, så det jo noe med å samles, det å holde stemmen sin ved like, det å ikke glemme hvor fint det å synge sammen. Og så har du tråden ved siden av, som gjør at folk holder kontakt. Det kom som meg som en overraskelse når vi begynte med dette her. Det var at de som med i koret finner hverandre og snakker sammen. Og det finnes egentlig mange sånne simultane samtaler mens du har korøvelse, for her snakker Knut og Anders sammen på streamen og på kommentarfeltet mens vi øver inn sanger, og plutselig så kommer Martha og sier «Pappa får ikke til alt tenorstemmen sin, kan du ta den en gang til?» Og da handler det om å følge med såpass heftig at og det har jeg trent litt på, jeg klarer ikke helt å følge med på alt, men det å henge seg på den tråden da, som foregår ved siden av, som gjør at du plukker opp signalene, at du nå fra Trondheim nå, så vil de ha alt stemmen en gang til. Det veldig viktig for å skape den nærheten og for å høre på koret, for det gjør vi jo til vanlig. Så det går fint an, folkens, å ha kor på nett. Det ikke helt det samme, men det går ganske så bra. Og så et lite tips hvis du kordirigent, det er jo... Det er å ta med deg to eller tre i samme rommet. Må stå med avstand selvfølgelig, finne et rom som smittefritt. Og så synger de på vegne av tenor, alt og sopran. Det har en stor innvirkning på hvordan flyten blir, for da hører alle stemmen sin mens man øver. Ja, fint. Det var vel litt sånn inn på, du er på lunsjavtalen også med Leif Ingvall, som organist, og jeg driver noe som heter Gospel Explosion. Så vi åpner opp for spørsmål. Så fyr løs, jeg sitter her og prøver å følge med, og så kan dere stille meg hva som helst av spørsmål, så lenge det decent. Vi liker folk fra Oslo, Solveig. Nå skjer det noe her. Bare å fyre løs, altså. Favoritt gospel-låt. Den lei. Jeg hører jo veldig mye på gospel, men jeg må være ærlig med dere og si at en del av gospelen som blir gitt ut så slitsom. Jeg orker ikke å høre veldig mye på en gang. Men jeg vil nok si... Sånn, nå vi påska. En som har betydd mye for meg, og vi sang den, husker jeg, i fjor. Vi hadde med 100 sangere fra Norge til USA. Og da sang vi første påskedag i kirken i Chicago, der Martin Luther King Jr. holdt sin siste tale før han ble skutt. Og da sang vi Don't Cry med Kirk Franklin. Den nok sånn topp tre i hvert fall. Helt fantastisk. Why do you cry? He is risen. Åh, da begynner jeg tårene å komme med en gang. How do I join the choir tonight? In English, yes, you just go to Gospel Explosion page here on Facebook, and then it's a live stream, so you just join at 6:30. We start the practice 10 minutes we start a live stream 10 minutes before, so you can connect. Dere skjønte det, dere andre også, på norsk. Fyrløs.
Ja, jeg kan jo si noe om produksjon. Fantastisk bra spørsmål. Å, unnskyld. Er det bare tynne, lekre jenter som er velkomne i gospelkor? Der har gospelkor kanskje fått en sånn skeiv, litt sånn dårlig image hos oss. Der det jeg driver med, alle er velkommen, alle er like mye verdt, og alle får være med. Og jeg syns jo alle er vakre, da. Gud skapte oss i sitt bilde, og han så på det, og han syntes det var godt, står det i Bibelen. Og der det prøver jeg å være sånn som Gud, da. Alle er velkommen, og gospel er for alle. Vi har gospelkorister som er fra 16 år og opp til 80. I de prosjektene. Og det er jo vakkert, for det er gospel og kor, det mikser generasjoner. Da blir generasjonen litt mindre viktig. Det er å synge sammen som er viktig. Ja, det er bra, Toril. Jeg er norsk, bor i Southampton, tar med deg masse folk. Jeg har bodd i Wales sjøl, det er et fint land å bo i der borte. Blir det slike type øvelser etter koronatiden? Ja, det er et godt spørsmål, Marianne. Vi sitter og tenker på det, altså, for det er noe med at det funker. Det er mange elementer som man ikke får med live korøvelser på nett. Men vi ser på muligheten for faktisk å ha det. For vi har fått mange tilbakemeldinger også fra folk som bor på utsiden av allfarvei. Som ikke har muligheten til å komme seg på korøvelse. Eller folk som ikke har kor i nærheten. Det er ikke mange nok. Og for dem er dette her fantastisk inspirerende. Så vi får se. Kanskje det blir fast korøvelse på nett herifra hver uke etter korona også. Hva er kriteriene for å synge solo i Gospel Explosion? Jeg tenker at for alle kor som holder på, så er det viktig med mestring. Det at alle opplever at de mestrer, at solist opplever at den mestrer, at koret opplever at solist mestrer. Det er superviktig for opplevelsen, og så er det selvfølgelig viktig for publikum å oppleve at de som står foran, gjør jobben sin. Jeg er ikke for perfeksjon som dirigent, men jeg opplever at det er viktig at de som synger solo, har noe å komme med og gi. Og så trener vi opp de som skal synge. Og noen har ikke sunget så mye og trenger trening. Så noen ganger så sier jeg de som vil synge solo, gå og tren deg foran speilet, gå og tren deg foran familien din, og så kom tilbake om et år. For du kan synge, men du trenger å bli tryggere. Så det er ikke noen spesielle kriterier, egentlig. Men man må kunne synge i tune, altså synge og holde tonen og sånn. Men det går det an å trene seg opp til hvis man ikke får det til. Det var litt svar til Lene. Men nå så. Det burde vært mer gospel i kirka, ikke bare triste, sure salmer. Jeg er jo organist òg. Det går fint an å mikse både gode salmer og gospel. Vi har gospelmesser, og hos oss har vi det. Og vi blander inn dette her, for det er ikke bare én type musikk som passer kirka. Kirka har høyt under taket, og det er min jobb som organist òg, å fremelske det. Sånn at her om dagen så hadde vi på studio med tre tenåringer som spilte torader. Det syns jeg var gøy, da. Hvor henter du inspirasjon fra, Leif Ingvald? Takk, det var et dypt spørsmål. Jeg liker jo å tenke at Gud har gitt alle mennesker gaver og talenter og ressurser. Og forvalteransvaret har vi også fått. Noen av oss har fått ting som synes mer enn andre. Jeg har fått en del gaver som gjør at jeg blir synlig for flere og må jobbe med andre for å få brukt gavene mine. Jeg blir inspirert av at Gud har lagt i oss masse talenter. Jeg har fått lov til å vokse opp med en familie som har fremelsket hvem jeg er. Og så kan jeg gjøre nesten hva jeg vil, fordi at de elsker meg likevel. Og det bildet av Gud også har jeg nok dratt med meg, sånn at jeg vet at jeg er god nok i Guds øyne uansett. Og da kommer inspirasjonen ganske fort av seg sjøl.
så er det jo vakkert for meg å kunne stå foran et stort kor, for eksempel, og se folk som har hatt en dårlig dag på jobben, har hatt det vanskelig hjemme, så kommer de sammen, og så får de noen få minutter med smak av himmel. Da kan jeg holde på til evigheten. Ja, jeg prøver å svare så fort jeg, og gærlig jeg kan. Jeg bare må scrolle litt her borte, sånn at jeg ikke har glemt noen spørsmål her. Det får bare fyre på, altså. Det er bare hyggelig, Kjersti. Bare hyggelig å være gospelmann på nett, altså. Det gir meg masse å være gospeldirigent, eller kordirigent. Også i koronatid, jeg lurte veldig på hvordan det var å sitte foran et kamera og ikke se noen. Det er en ganske stor sånn der mental greie som jeg har fått jobbe mye med, men så kjenner jeg på en måte vibrasjonen, og så kommer det 13 hjerter på streamen, så tenkte jeg, oi, nå traff jeg et eller annet. Og så handler gospel om historier. Det handler om å fortelle gode historier gjennom sang og musikk, og jeg tenker at en korøvelse for de som lurer på det, hvordan få til en god korøvelse, det handler selvfølgelig primært om musikken og lære folk å synge, men det handler om å gi litt ekstra, kanskje fra sin eget liv, historier som setter musikken i perspektiv, og hvor man forstår teksten på en helt ny måte, fordi tekst som bare formidles og synges ut er greit, det er fint. Men det blir ikke kraftfullt før du begynner å leve ut den teksten. Og det jobber jeg mye med, både på nett og i vanlige øvelser. Ha sanger som man kan henge noen, man kan henge den sangen på den knaggen, og vite at, åja, når vi synger om, hva skal jeg si, Don't Cry, da, som er min favorittsang. Why do you cry? He's risen. He's not dead. Ja, det er jo fint, det er jo påske. Men hva ligger i det? Gå inn i historien, hvordan Jesus led, for eksempel. For meg blir det mye sterkere da å synge den sangen, for eksempel. Bare å komme med spørsmål, hvis dere har det, eller kommentarer, så skal jeg svare så godt jeg kan. Så kanskje folk er lei, altså. Lei gospel allerede. Det gikk fort. En del har spurt teknisk sett hvordan vi gjør øvelser. Vi har nok en litt avansert rigg når vi gjør gospeløvelser på nett nå. Men vi bruker 3-4 kameraer for å få litt dybde og sånn. Så vi prøver oss fram. Læringskurven vår er veldig bratt. Men jeg ville si kanskje at hvis man skal gjøre korøvelser på nett sånn ordentlig over tid, så er det i hvert fall sett en sånn som nå da, være helt in your face, hvor man ser litt armer og dynamikken, og så kanskje et kamera som viser litt mer, hvis man har sjans da. Men god lyd og oppsynking, godt nett. Vi hadde den første øvelsen uten fiber, og det var plage, for å si det sånn. Takk, Ingrid. Det er nesten flau. Ingen som får meg til å gråte som deg. Jeg håper det er en god gråt. Ja, jeg vurderer faktisk å synge Don't Cry på lørdag. Da blir det When the Music Fades blir overskriften. Vi starter 11:30 på kvelden med en konsert som tar oss fra mørket på påskeaften og langfredag inn i lyset på første påskedag. Det tror jeg blir fint. 3 kvarter med, det blir bare meg på piano, og så får dere se visuelt litt hvordan det kommer til å gå. Vi har ikke gjort sånt før. Man har jo ikke vært i koronamodus før, så nå gjør vi ting for første gang nesten hver dag. Og det synes jeg er spennende da. Den som intet våger, intet vinner.
Kjersti, ikke gospelspørsmål, men det er lov med ikke gospelspørsmål, og det sa jeg. Spill hva dere vil av spørsmål. Hva er din favoritt å spille på kirkeorgelet? Jeg elsker jo Bach, da. Johan Sebastian. Der er det jo mange fine preludier og toccater og sånn. Men hvis jeg skal velge, så elsker jeg å spille bryllup. Jeg er svak for brudemarsj fra øre. Nettopp våkna, jeg er sånn en B-menneske, så jeg synes alt før 12 er til. Henning spør, blir det riktig versjon med tenorstemmen på Together We Stand? På Gospel Explosion? Ja, det håper jeg virkelig. Jeg kan jo fortelle det da, at den sangen har vi, gjør vi opptak av nå. Vi slipper, det har tatt såpass tak dette korprosjektet, at på første påskedag så slipper vi en låt. Vi har fått med Ole Børud, som mange har hørt om. Vi har fått med Kine Ludvigsen Fossheim, som er sanger. De har vært med Gospel Explosion helt fra starten. Og så har vi tatt opptak av mange hundre sangere fra Gospel Explosion nettøvelsene. Så det driver vi og jobber med og setter sammen. Filer med korsang og videoer, så første påskedag så blir det release på Together We Stand, for jeg tror det er viktig at vi minner oss på at vi står sammen om dette her, uansett hvor i verden. Og det kan dere jammen gi meg glede til. Så første påskedag, da blir det release på video og musikk, forhåpentligvis også på Spotify, sammen med Together We Stand. Vi er snart på vei nedover, ja, i forhold til lunsjavtalen. Bra spørsmål, Per Ivar. Hva tenker du er forskjellen mellom, og sammenheng mellom salmer og gospel? En god gospellåt, en god salme, bør inneholde god teologi. Det bør inneholde tydelig hvem Jesus er. Og en, jeg mener jo det at all musikk som skal være sangbart for mennesker, flere enn en solist, da, bør være, ha melodilinjer som er mulig å henge seg på ganske fort. Må jeg bruke tre vers på å komme meg inn i melodien, så har du mistet de aller fleste. Det er ikke veldig, veldig, hva skal jeg si, attraktivt og veldig smart hvis man skal bygge gudstjeneste for eksempel for folket. Så sammenhengen mellom, det er sammenhengen, forskjellen er jo stilart og form og farge, hvor man bruker helt andre type kordprogresjoner, hvor man har annen type harmonisering. Men jeg tenker at gospel og salmer, det knytter seg mer sammen enn at det er forskjellige. Jeg bruker gospelarrangement på veldig mange salmer, og noen ganger så tar jeg gospellåter ned i salmepreg. Det går helt fint, men det er på en måte, her oppe det sitter sånne mentale barrierer, så her handler det om å rive ned noen murer. Og du får hilse Øystein masse, Gunvor, på Bømlo. Der er det mye spennende som skjer. Jeg følger dere, Bømlo Gospelkor og videoen og alt sammen. Det er topp det dere holder på med, ass. Så hils gjengen. Jeg var og hadde konsert i Bømlo her i høst. Det var veldig hyggelig, sammen med Kine. Da har vi tid til ett eller to spørsmål til, og så runder vi av her på lunsjavtalen. Ja, det har noen som Anders Emil sitter og skriver litt ved siden av. Jeg er litt dårlig til å selge inn meg selv, men i morgen så skal jeg være med på en påskeprat som vises her på Norske Kirke, sammen med prost Kari fra Sarpsborg. Da skal jeg snakke litt om fellesskap og hvordan det er å være fattig. For jeg har vært fattig jeg også. Og ikke hatt noen ting. Og det kan du jo se litt på. Det er litt sånn mer personlig historie. Det er altså i morgen fra 15:30 her på Den Norske Kirke siden. Sånn, et spørsmål til har vi råd til, tid til, men ja, og så håper jeg at vi ses, for de som har lyst til å se hva Gospel Explosion er på øvelse, så er det bare å koble seg på også, 18:30 i kveld, kanskje med 5, 6, 7, 10 000 andre, det er jeg veldig spent på,
Så ser vi åssen det blir. Ja, det er noen spørsmål på organisten også, ja. Vi har kjørt samproduksjon. Det tenkte jo ikke jeg på, Ruth. Skal vi se. Vi holder linja sånn at jeg får svart på alle spørsmålene. To sekunder. Jeg må bare finne den her. Skal vi se. En påskeprat som vises her på Norske Kirke. Skal vi se. Der, ja. Skal vi se. To sekunder. Det tenkte jeg ikke på engang. Sånn er det med teknisk. Tips når nervøsitet ødelegger. Pust med magen. Det er litt som hvis du er redd for oss, altså hvis man har prøvd, å, eller ikke prøvd å drukne, men har risikert å vært, fått fare i vannet, så må man prøve å komme seg ut så fort som mulig. Jeg anbefaler å teste på mindre folkemengder først, før man går på 3000. Klarer man å synge for 4-5 stykken uten å være for nervøs, så kommer det til å gå bra. Syng med den stemmen du har, Bodil, fordi det gjør noe med å praktisere masse. Øve, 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 øve. Øvelse gjør faktisk mester. Skal vi se. Ja, det er plass til folk på 66 år. I kor, der jeg driver kor, så har man ikke noter, man får bare tekst. Mange kor driver og har masse noter, og det er helt ok, men gospel er en sjanger som jeg mener man skal være litt friere på og kunne improvisere. Derfor bruker ikke vi noter. Og det gjør noe med at det er åpent for alle, for ikke alle kan noter. Skal vi se. Det var vel det. Og godeste Henrik. Jeg husker den curlingkampen, for å si det sånn. Det var heftig. Da tror jeg at vi sier takk for nå. Har dere spørsmål, så send dem gjerne. Jeg har en side som heter Organisten her på Facebook, så du kan gjerne stille meg spørsmål hvis du har det. I tillegg til det som du ikke fikk spurt om nå, så håper jeg dere får en god dag og en god påske. Så ses vi i en eller annen kanal her, og følg med Norske Kirke her på Facebook. Her gjøres det så mye bra. Konserter, samtaler, gudstjenester gjennom hele uka. Ta vare på hverandre, og husk å sende en SMS eller gjør en FaceTime ekstra, heller det enn en for lite. For vi trenger hverandre nå, mer enn noen gang. Og husk at gospel og kor gjør frisk. Takk for at dere hang med på lunsjavtalen nå i dag.